Det var vi. Hei og velkommen igjen til Borgerstreik. Vi fant ut at nå var det episode 26. Ja. Ja. Og vi sitter her og snakker om strikking og garn og diverse. Ja. Litt sånn. Alt rundt. Ja, alt rundt det. Ja. Og med det er meg, Siviane. Og Marianne. Ja, vi kan bare ta det der, ja. Instagram og sånn. Ser de jo. Ser de jo. Ja. Ja. Jeg er da Garntoppen. Åh, nå ble det litt problemer her. Ja. Garntoppen på Instagram og Ravelry. Ja, og jeg er Borgestrikk på Instagram og Ravelry. Ja. Så finner oss det. Mm-hmm. Sant? Da har vi gjort det. Ja. Og det er samme at det er videopodcast. Ja, det er videopodcast. Ja, men sa kanskje det. Ja. Ja. Litt sånt ut av trening. Ja, det går en stund i midler for meg. Det er litt travelt og jobb og andre ting, så sånn er det bare. Ja. Men vi har jo observert at vi har fått noen nye abonnenter sist, så tusen takk for at dere vil følge oss. Nye, og dere som har vært med oss en stund. Ja, og så må vi jo takke for alle de fine, koselige kommentarene. Det er jo til å bli... det er fantastisk. Veldig kjekt. Ja. Vi sier det hver gang, men det er fordi at det betyr like mye hver og en kommentar vi får. Ja, og denne gangen så har vi jo ikke kommentert, og det har rett og slett bare ikke blitt tid til det. Og det er ikke fordi at vi leser det, og vi setter liker, og ja, jeg koser meg med det. Ja, ja, ja. Ja, og jeg synes jo at folk orker å skrive. Ja, jeg må jo innrømme, jeg synes det er just kjekt å få kommentarer, og så er jeg ikke alltid så flinke selv. For spesielt hvis jeg er alene, så sitter jeg og ser på fjernsynet, mm-hmm. og jeg skal gå inn og kommentere, så blir det ikke gjort med en gang, og så beklager. Men jeg skulle jo være like flinke som alle våre sjoere. Ja, det er veldig kjekt å få, og jeg har lært meg en teknikk. Jeg ser på, og så har jeg telefonen klar, og så når jeg har sitt, så er jeg inne og kommenterer med en gang, for ellers hadde jeg ikke sånn. Ja, det er akkurat det. Ja. Så jeg går og kommenterer med en gang, fordi at hvis ikke så forsvinner det. Det er kjekt med de kommentarene, altså, og vi setter så pris på det. Ja. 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 Så fortsett å kommentere, og like, og abonner. Ja. Ja. Men nå var vi jo inne og så da at vi hadde jo vi nærmer oss 900, og da er vi jo øyeblikk 1000 år. Ja. Men det, jeg tror at det er sånne grenser, det er vanskelig å komme opp til 1000. Ja, det er det. Ja. Men det kommer hvis det kommer. Har ikke noe å si. Neida, vi koser oss med det. Ja, vi gjør jo det. Og så i dag har det jo vært litt sånn snø og slaps og kald vind. Men det har vært sol inn i stova her, så det var jo varmt. Ja, og det må jeg jo si var nede i byen i dag. Jeg har vært hos frisør. Ja, så fin at jeg snakker litt om hår. Ja. Mine lange lokker. Ja. Så fin at det. Ja, så fin. Takk, takk. Nei, og da gikk jeg bort til den lokale varmetikken. Og da skjein sola, og det var rett og slett varmt i sola. Og deilig. Og det var så deilig, og det var... det ga en sånn vårfølelse, mm-hmm. som jeg ikke har hatt så mye av. Nei. Det var jo kvitt rundt meg da, men det var jo sånn... Men vi priser litt sånn vår og sommer. Jeg har på meg liksom en sånn kort dame, det er sjelden. Ja. Og du vet, og du må jo bare fortelle om den der fine toppen. Kan ta den da. Ja, du må ta den. Ja. Men du kan jo si hva du har på deg da, siden du vet det. Ja, det kan jeg. Ja, for dette her er en... Det er jo en sommertopp som jeg strikket for noen år siden. Det heter Mandagstid, eller Monday-tid. Mm-hmm. Og det er, jeg måtte se her inne på Ravelry, det er Anna og Heidi fra Pickles som har lagt mønsteret. Og jeg har strikket min i sånne håndfarger fra Unikt Garn som heter Sweet Dreams. Og det er vel litt ull. Mm-hmm. Så kjekt å strikke. Litt tynne pinner, men det er liksom, det går jo et sånn felt, har ikke du strikket denne? Jo, et felt her, og så er det liksom litt sånn ekstra med den, og nei. Det gjør seg veldig på den der, og så er det veldig i siden også. Ja, det går helt ned. Ja.
Og så, men denne her er jo litt liksom sånn, ja, håndfarger, så den er jo litt spettete. Mm-hmm. Men jeg kunne egentlig til meg en ensfarge. Ja, oh. Ja. Men det er jo så mye annet også. Ja, det er masse. Mm. Ja, ja, men du har på deg noe kjempefint. Ja, jeg, for å begynne med starten, så kjøpte jeg jo garn hos hun Lille Rille. Her i fjor høst en gang, eller sensommer, mm-hmm. Det bare ropte etter meg. Ja, ja. Første gang jeg mener så klarte jeg å stå imot, men så kom det opp igjen, så tenkte jeg, nei, jeg må bare kjøpe. Mm-hmm. Så da var det sånn, disse fargene da. Og så tenkte jeg, ok, så ligger de i stua der, og så ser jeg på dem, og så er jeg borte og kjenner litt på dem, og så tenkte jeg, åh, hva skal jeg klare ja, av det? Ja, ja. Og jobbe på høygir opp i hovedet, liksom. Og så ser jeg på Anne-Britt i sofakrukken. Mm-hmm. Lagt og strikket den der lace and fade av Boxy av Hohi Locatelli. Tenkte jeg, yes! Det var jeg har jeg gang! Så da setter jeg i gang. Og så er det da en sånn tynne silk på her. Kanskje jeg hadde valgt en annen der hvis jeg skulle strikke den en gang til. Tror du det, ja? Jeg vet ikke. Det ble Stille veldig fint. Ja, det er fint da. Og det er jo det som skal ja, være. Ja, ja da. Men det ble så gjennomsiktig. Men ja. det er jo egentlig sommertopp da, ja. Eller sommer. Så den er da, det er jo en boksi. Så altså, fine, og den var sånn. Kjappe. Du har vært... Den gikk, jeg skal reise. Ja, du må reise. Litt, jeg har blokket den litt voldsomt, fordi jeg trodde den ble litt kort. Og jeg kan ikke akkurat gå med magen bare. Nei, nei. Det skulle tatt seg ut. Ja, ja, ja. Så neste gang i vasken skal jeg ikke blokke den. Nei, nei, for det trenger du ikke, for den var jo godt siden. Så da... Se er det de fine fargene. De er bare sånn, åh, lekkert, ja. Vår sommer. Jeg ser jo ikke, men det er sånn. Akkurat så godt ja. Det. Så den har, den masket jeg i går, så den var tørr i dag, mm-hmm. Så den tok jeg på meg. Men hvordan gikk det mye garn? Har du mye igjen av det? Ja, jeg har litt igjen altså. Jeg mm-hmm. kunne sikkert fått. En til, oh, ja. Ja, men ikke med den øverst. Nei, for den er jo mest av armene, ja, ja. Sant? Mm. Da kunne jeg, men jeg kunne brukt den eller noe. Ja, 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 så klart du kunne det. Ja, ah, så stilig. Ja, og det der her, nei, det gikk overraskende lite. Jeg har skrevet hva, jeg, mm-hmm. hva det har gått også, inne på revøret. Ja, for du ja. Har jo lagt inn ja. Stasjet ditt. Mm-hmm. Så kan det være at jeg, nå husker jo ikke jeg så, men jeg nei, det har hun nok ikke. Jeg skal legge den inn til å se hun Anne-Britt. For hun har sandstrikk, sånn inspirasjonssal. Åja! Oh, ja. Så går, lurer meg på om det var det til sommeren. Åja! Oh, ut juni. Litt usikker, eller om ut året. Men altså, at man blir inspirert av ja. Henne, eller inspirert nei, av andre? Av andre. Det blir altså, det hele tiden. Ja. Ja. Så hvis det er noe du strikker, så du... Jeg blir inspirert av noe, ja, så kan du legge din kjenne. Ah. Og så må du jo skrive litt om hvem du er inspirert av. Ja, klart det. Ja. Ja. Inspirasjonssal, frist ut juni, ja. Mm-hmm. Ah. Så det... Still litt. Ja. For den er da liksom hvem inspirerte deg til å strikke akkurat det prosjektet. Ja. Ja, det er jo litt spennende å se mm-hmm. hva som er så, grunnen. Så det... Mm. Ja. Så den samstrikken hennes kan bli full. Ja. Kan det bli veldig mye i hvert fall. Ja. For det er jo som du sier, vi blir jo inspirert mm. hele tiden. Ja. Og nå har jo vi vært på tur. Ja. Siden, sist, jo, ja. Ja, siden sist så var vi jo i Bergen mm-hmm. på Norsk Strikkeforbunds årsmøte. Ja. Det var kjekt. Ja, det var kjekt. Altså den helgen altså. Der var jo bare helt topp. Ja, og det at vi bare kunne ta buss liksom ja. Og sitte, ja. Og så er det to, og så er det egentlig ikke mer enn 2,5 timer. Nei, det var veldig kjapt ja. For oss, og så fine busser vi satt mm-hmm. der, og kom opp og bare lusket bort hotellet. Ja, og var inne om Norwegian Spirit. Ja, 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 ja. Det ble vi inspirerte. Ja, ja. Ja, det, det, ja, ja, det kan vi mm. fortelle litt om ja. Etterpå. Og så var det jo sånn felles tur da, til Hillesvåg, Ullvarefabrikk. Og det var to fulle busser nesten. Ja. Og det var jo så kjekt å komme ut der. Og jeg har jo aldri vært der, så det var første gangen, så
Nei, altså, det var jo fjerde generasjon som drev det nå, og det var jo gamle maskiner og gammelt utstyr, men det så altså, sånn skikkelig flott. Ja. Ja, det var litt sånn, altså, du kom inn der, så var det akkurat så kom jeg inn på et museum. Ja, mens det var jo det. Det var i drift, liksom. Ja. Og det er jo så fantastisk. Ja, at de bruker disse gamle maskinerne, og alt det flotte garnet de fikk. Ja. Og der fikk vi jo handle. Oh yeah! Det var liksom, Og vi sprang rundt, vet du. Hva kan du handle? Ja. Jeg skal bare, liksom. Jeg er så gal at det. Får ikke handle nok, vet du. Så vi måtte nettshoppe fra hele spørsmålet. Ja, ja, ja. Ja, det var. Nei, det er så gal. Ja. Men gud, så kjent. Ja, det var jo det. Men kan jo fortelle om det, men når vi ble inspirert av denne her Alpenglow. Aperol? Ja, det er det det ble. Jeg husker ikke navn. Men det var jo, den stod utstilt i Norwegian Spirit. Mm-hmm. Og den var strikket i sølje. Ja. Og den var så fin. Og så når vi kom til Hillesvåg da, så var det to av de gjengene våre, da, Lene og Anita, de gikk bort der. Og da jeg jo så redd for at jeg skal gå glipp av noe. Og så redd for at de skal strikke noe, så kanskje jeg også har lyst til. Ja. Og det var der jeg datt ut. Jeg fikk ikke det med meg, for jeg var litt opptatt med noe annet. Ja, ja, ja. Så da var det bare liksom, så jeg bare spurte disse her damene, hva skal vi strikke nå? Jo, vi skal strikke den der. Alpenglow. Ja. Lett av meg på rol. Ja, og det var et mønster av Andrea Mowry. Ja. Og det er sikkert mange som har sett på den. Ja, han er jo så fin, og jeg synes jo faktisk det mer jeg ser på han, det finere blir han. Det er den. Ja. Han var så flott. Og så den på, som hang der på Norwegian Spirit var jo sølje. Mm-hmm. Og så er det jo noe sånn spettete håndfarget garn, og der valgte jo med Blossom fra Fjordfarber. Ja. Ja. Mm-hmm. Nei da, så det handler med, og det gikk du glipp av. Det gikk jeg glipp av. Så det enden på viset var at du... Jeg satt jo i bussen og liksom, skal jeg klare, rekker jeg å springe inn og så bare måke til meg det jeg trenger? Eller hva gjør jeg? Og så våkte jeg jo ikke, for jeg var jo livredd for å bli kjørt ifra henne, vet du. Neida, og så ble det notert at jeg ikke gjorde det, men når vi kom til hotellet, så, og vi kom opp da, på rommet, så fikk jeg jo fargenummerene da, av Ulene her og det, og så gikk jeg inn og så rett og slett bestilte. Ja da. Skrev at jeg var medlem i Norsk Strikkeforbund. Mm-hmm. Ja, for da får vi 10%, så det må dere huske på. Ja. Og at jeg hadde akkurat vært der, men at jeg rett og slett hadde ikke fått med meg at vi skulle ha noe mer. Og da måtte jeg jo betale dette her til full pris, men så fikk jeg tilbake betalt. Ja, det var bra. Ja da. Det var godt, for vi la igjen noen penger der. Gjorde det. Så nå har jeg jo fått. Så da fant vi ut, var det det at vi skulle strikke den ferdig til neste treff? Når vi skulle ut på reise, hvis vi skulle, snakket om at vi skulle på Stavanger Strikkefestival til høsten. Og da var målet at vi skulle ha den ferdige, eller hvordan var det egentlig? For da, når vi kom til Stavanger, da skulle vi begynne på noe nytt. Ja, da skulle vi begynne på noe annet, Nå har vi så greia det. Ja, ja, ja. Hver gang vi er ute på reis da, ja. Så har vi et prosjekt, felles prosjekt. Mm. Det har bare blitt sånn. Mm. Og så denne gangen så var det jo fanakofte da, strikkesilla. Mm. Så da satt vi strikket. Og det kjøpte. Det garnet kjøpte vi når vi var på Voss. Ja, det gjorde vi. Ja. Mm-hmm. Nei, det er veldig kjent. Ja, er så vi blir inspirert av det som er rundt oss. Ja, vi gjør jo det. Mm. Nei, det var knallkjekt. Alle kjekke folk vi traff på. Vi traff alle var så hyggelige. Ja, og det var noen podcaster der også. Ja, ja. Det var jo hun... Fjellrosa, ja, hun var der. Og Maramso Ein var der, og strikkene. Ja. Og så på dagen så var jo koselig strikk. Ja, de var der. Det var mor, og så en av datteren, Stine. Mm-hmm. Var det noen andre? Nei. Jeg tror ikke det. Nei. Ikke så jeg
Mm. Ikke av de strikker på, men, men det var så mange andre ja, hyggelige folk. Det, ja, det var så. Også de der, det var to damer. Jeg vet at de ser på. Men jeg husker ikke hva de heter. Men de var vel bare på dagen, de, for de bodde ikke så langt ifra Hillesvåg. Mm-hmm. To spreke, flotte damer, pensjonister. Og de hadde strikket så masse fint, mm-hmm. og hadde flotte lopper på seg ja, ene dagen, ja. Og ene hadde en sveig, og ja. Ja, ja, de var så koselige, ja, og de, ja. Mm-hmm. Så kanskje vi treffer de en annen gang. Ja, og så satt vi, den ene kvelden, det var det siste kvelden, da satt vi jo der nede i resepsjon der, i salongen, og da var det jo to søstrer, kom, de var ja, fra Ål, eller? Ja, og de er jo kjempekoselige, ja. Ja, ja det, det var og, ja, og, veldig kjekt å snakke med dem. Bit, satt, og, så og første kvelden, da satt vi jo og snakket en del med hun Tove Fevang, ja, var det jo. Ja. Mm-hmm. Og så var vi jo litt, litt i lag med hun som ikke bor så langt ifra oss, Elisabeth. Ja, ja. Det var veldig kjekt. Ja, det var koselikt. Ja, ja, ja. Veldig koselikt. Kjempekoselikt. Og så, ja, nei, det var forskjellige, ja, men... Kjekke, altså det var så masse kjekke folk. Ja. Og den servicen på det ja, hotellet, det, det, det var spesielt. Og den gode maten, ja, det føltes som om du var på den middagen vi fikk da, både fredagen og lørdagen, tre retter. Det var jo akkurat så gå med. Ja, altså, det var helt fantastisk. Det var, og kokken som presenterte det, og hun ja, var jo så flink. Hun var så snålig, ja. God buffet og god møtemat ja, som stod ut forbi der som jeg hadde den der... Til en lørdagsmiddag. Ja, ja, konferensesalen, ja. Og da var det chips og smågodt og masse frukt og kaker og... Ja, vi kunne ikke blitt bedre. Nei. Vi gjorde jo ingenting enn å sitte der og guffle inn på strikke og preike og strikke. Ja. Ja. Og så var det flinke folk som hadde foredrag. Ja. Og, veldig godt program. Ja, ja. Det, og litt sang. Og, ja, nei, det var... Litt kurs var der også. Ja, det var der også. Nei, det var helt, så det fristet igjen til å ja, så neste år da, så fikk vi jo beskjed om det, at da skal det være årsmøte i Tromsø. Ja. Da skal vi. Ja. Og da må vi ta igjen en dag og to og tre igjen, et par dager før årsmøtet, så vi får se litt av Tromsø. Ja. For at, du så jo det at, vi fikk jo ikke sitte så mye av Bergen, nei, nei, vi var jo inne der, for det er jo det som er kjekt, at du er i bobla, så. Ja, og det ga vi jo litt, det ser vi jo når vi har vært på sånne strikke-eventer, at det, det er veldig kjekt når alt foregår på samme plass. Ja. Det synes vi er veldig kjekt. Mm. Selv om sant, altså, vi er jo litt makelige også. Ja. Vi vil ikke si det. Vi vil liksom ikke bruke strikketiden til å gå. Nei. Men, ja. Men ja, nei, det var veldig kjekt. Så ja, det blir nok sikkert noe sånt i Tromsø også. Ja, det gjør nok det. Mm-hmm. Og da var det, ja du sa det, 10 års jubileum. Ja, ja, ja da. Så da var det litt ekstra sprekt program. Mm-hmm. Så jeg vil jo anbefale alle til å melde seg inn i Norsk Strikkeforbund. Ja. Det koster ikke mer enn 350 kroner i året, så får du jo disse her fine på pinnen, de bladene. Mm-hmm. Og der er litt sånn prosenter, og der er litt sånn Zoom-foredrag og... Ja, det er en del faktisk. Mm, mm. Altså, får, jeg vil jo si at du får mye for pengene. Ja, så nå var det snakk om at, at en kunne gjerne lage til sånne arrangementer litt lokalt. At en gjerne får en liste over hvem som er medlem i det og det distriktet. Og så kan en lage til en strikkekafé og ha et lokallag hvis en vil det. Ja. Nei, så det, meld dere inn, ja, det kommer ikke til å henge opp. Nei, jeg har ikke det. Kjekt, og veldig flinke til å legge til rette for alle. Og det så jo i forkant også, ja, når du har litt allergi og sånt. De var veldig på den kommunikasjonen der, og la så godt de kunne til rette for alt, de fleste. Ja. Vil jeg si? Ja, de gjorde ja, det. Mm. Så... Nei, og vi så tok kystbussen for oss som er jo her fra Haugalandet, som man sier, mm-hmm, rundt Haugesund. Altså, så greit å ta den bussen. Og vi kom oss hjem. Ja, ja, det hadde jeg nesten glemt nå. Ja, det var jo ikke gitt at vi skulle komme oss hjem. Men det var jo liksom det at...
Vi fant ut at det kunne gjerne være greit at vi tok en bestilling. Og da var det jo ungdommen da, blant oss. Hun som var yngst, så fikk den oppgaven. Nå, Anita, kan du høre? For oss var det jo bare morsomt, men for henne, stakkars. Men vi kom oss opp til Bergen, og når vi skulle hjem, så sto vi der og ventet. Og så kom bussen, og så sa hun som styrte med disse billetterne, jeg står fremme her, jeg, og så bare tar billetten, så går dere inn og finner fin plass. Ja. For det første så kom det bussjåføren der med stod, så hun kom og springer og sitter på, og så viste hun billetten. Ja, vi skal ha takstall. Ja, men... Ja, vi skal ha noe takstall. Ja, vi skal ha takstall. Ja, vi er 5 stykker. Ja, men dere skal ikke i dag. Jo, vi skal i dag. Ja, men du har bestilt til mandag. Og hun er en sånn type som tuller mye med oss andre. Så hun trodde, synes hun det var rart at han bussjåføren skulle visste at hun var sånn som så lukte å tulle litt, at han skulle tulle med det. Så ikke den spøken var så morsom, nei. Så da, hun mistenkte jo at vi hadde sagt det til han. Ja, til han bussjåføren. Tuller med Anita og sier at vi ikke skal reise nå. Ja. Og så... Stod med det, liksom, det er jo ikke verdens undergang, men for hun som har bestilt, det er jo skittlig. Ja. Men for oss andre, ordner seg jo alltid. Ja. Men det som var da, så sa ja, men får vi være med da? For det om jeg hadde liksom, da er fullt. Er det fullt? Ja. Ja, da må vi gå inn og så se da, liksom neste om ruta, eller så gikk. Det var fullt. De to som gikk etterpå var fullt. Ja. Og så var det det vi ikke kom på akkurat der nå, det var jo slutten på vinterferien. Ja, ja, det var sånn, det var jo en del som skulle... Og så, men han, bussjåføren, han var jo så hyggelig. Så, ja, men tror du dere er plasser? Dere må bare vente her, og så se om dere er plass. Det skal kanskje på håret, men jeg skal se. Og så han holdt på med disse her de andre passasjer, og vi stod der og trippet, og så skulle de jo reise. Og så, kom, og så sa, var det vel Anita som sa til ham, men er det fullt hele veien? Vi skal jo til Aksdal. Ja, forresten, ja, det er en del som kommer på der, så det kan godt være at det er ledigt fra Bergen til Aksdal. Men det måtte han jo nesten se. Og så kom han da, når alle var på plass. Jo. Jeg tror det skal gå, men det er på grenser, det er på grenser. Og vi kom oss inn og satt oss. Følte jo vi satt på nåde. Og kjørte oss og stoppte han en plass når vi kom ut forbi Bergen. Vi bare, nei, må ikke komme noe mer på. Og det var fullt alle veien. Så hadde jeg jo en sønn som var i Bergen, og han sko på vei hjem, og Anita da. Det har sending, hva tid var det han kjørte? Ja. Og han, jeg hadde jo misforstått, så jeg trodde jo han allerede var kjørt. Ja. Og så kom vi på ferie, og så, da må vi komme oss på ferie, for nå er vi liksom på andre sider. Da kan vi få noen til å hente oss i tilfelle og sånt noe. Ja da, og så hadde vi akkurat kjørt av ferie, noe som heter Heierne da. Stoppte bussen. Kom du vel til folk? Og vi satt baksetene, bare gjemte oss, liksom. Og de kom og kikket, og ja, jeg var fullt, og så gikk de ned, så kom de inn igjen. Det var noe merkelig. Ja. Nå kommer vel bussjåføren og hiver oss av. Ja, han kom jo opp også. Ja, og kom, og så kikket han, og vi bare gjorde oss usynlige. Ja. Det var ikke så lett, men... Og så, men så visste jeg da at han hadde stoppt for at det var noen som ikke... De hadde jo egentlig ikke bestilt, for de hadde ikke fått til transaksjon. Så ble det... Og så når vi kom frem da, så var vi jo så fornøyde. Ja. Og da sa jo Anita til han der bussjåfør, du, vet du hva? Du er en hverdagshelt. Ja. Tusen takk, vi skal strikke noe til deg. Ja, nei, så det var han oste jo av snillhet og godhet også. Ja. Men det er jo klart, er det fullt, så er det fullt, og du kan jo ikke trylle. Nei, og hadde det vært en som ikke var så interessert i å yte litt ekstra, så hadde han bare sagt, sorry, du er fullt. Ja. Ja, for det var jo egentlig ikke deres problem. Nei da, så det var jo litt morsomt. Men evig takknemlig. Ja, det, nei da. Det hadde jo gått bra. Men hadde, altså, om ikke, så... måtte vi jo bare gjort det beste ut av det. Ja, det har hun seg. Det skjer verre ting i verden. Ja, akkurat. Neida.
det var det. Men en god historie fikk vi i hvert fall. Ja. Når det gikk bra, så kan vi jo flire litt av dette her. Men jeg hadde vondt av henne etter en stund. Ja, ja, jeg var jo skikkelig for henne. Ja. Men så huset men, hadde det vært en av oss, hadde jo ikke hun brydd seg. Men, nei. Men nei, og det hadde, samme for oss. Ja, hadde jeg heller brydde meg ikke. Ja. Sånt, så, men hun har jo gjort det sånt da, at ja. Hun trenger jo ikke bestille reise neste gang. Nei. Da kan vi ordne det selv. Vi kan ordne det selv, ja. Og det tror jeg kan være like greit. For ja. Det ser jeg jo når jeg og Lena har suttet også, når vi skulle til Fortuna, det jo. Ja. Da satt vi, og da dobbeltsjekket vi. Da satt vi ved siden av hverandre også da. Mm. Ja, for vi er litt sånn hottentotter da. Så, ja. Nei, det er sånt, det står sånt, og så dobbeltsjekk meg, og så må vi trippelsjekke. Ja, ja, ja. Ja, og så er det sånn, og da er det, åh, så blir vi litt sånn stresset. Ja. Men det ordner seg. Ja da, det gjorde det. Ja, så, så det, ja, det var det. Det var en fantastisk helg, det var det. Det må jeg si. Og vi fikk strikket mye. Ja. Utroligt. Ja, jeg tror hun Lena strikker på seg litt vonde skulder. Jeg har jo også kiroprakt. Jeg hadde siste behandling i dag, så... Det er bare. Ja. Men hun sa jo det at hvis du strikker, ikke stresser, og, så trenger ikke strikking trigger noe. Nei. Det spørs jo litt hva du strikker. Du må liksom, for det er av og til hvis du sitter og strikker og skuldrene går liksom opp der, og så, da... Ja, jeg kjenner hvis det er tjukke pinner, ja. Da sliter jeg. Ja, faktisk, det er litt tungt å strikke med tjukke pinner. Mm. Yes! Men vi får inn... Det var å ha litt en halv. Oi. Vet du hva? Du kan bare spole sånn... Ja, ja, ja. Eller sette oss på sånn... Ja. Ja da, det ble mye sånn tattelig, ja. Men det var kjekt. Ja, ja, ja. Men skal vi bare gå, du går rett på hva du er ferdig med? Ja, det var, da var dette her på og ferdig siden sist. Ja. Så det var den. Men også, jeg kan ta det som jeg har her. Ja, ja. Kokosjakker, den ble jeg ferdig med. Den innvier jeg da på strikkehester. Ja, så den har jeg brukt. Og den er, jeg skjønner hvorfor hun egentlig tog rett en vrang strikke enda i, eller hun er vel kanskje ferdig, ja. Ja. For det første så er det en kjempe kjekke jakke å strikke, og så synes jeg hun ble så fin liksom, på henne. Det eneste jeg så når jeg brukte den, da, at hun kunne kanskje vært litt kortere, for jeg brukte den over en kjole. Ja. Men jeg går egentlig mest i bukser. Ja. Så, og så har jeg brukt disse fine knappene, så fikk jeg sier, ja, nei, adventskalender. Ja, det er fine. Ja, det fant jeg ut, det passer veldig bra til. Ja. Og så det garnet, eller den der, er jo så fint. Og det er Vilje da, fra Hillesvåg, Lammøl. Og det er fantastisk å strikke med. Ja, det er jo sånn bak da. Ja, veldig fine. Og så er det Wenche Roald, som hadde designet den, og den er lagt inn i, jeg tror jeg har lagt det inn og sjekket, men hun Brit Strikkenerd, hun har jo Wenche Roald hele året. Ja. Og så har jeg lagt det inn i Maramso 1, så har hun har det, altså av Hillesvåg Garn. Ja. Jeg har nå skrevet opp hva hun har. Ja, strikket garn fra Hillesvåg Ullvarefabrikk. Ja. Ja. Så der kan du også legge inn alt du strikker av Hillesvåg. Ja. Så, og så la jeg den faktisk inn i UFO-sandstrikk. For jeg begynte på den i høst. Ja, nettopp. Så da ble den med... Da fant jeg ut, da kan jeg jo legge denne inn i Maram Solsjø. Ja, visst kan du det. Veldig kjekke. Ja, den likte jeg. Jeg synes liksom armene var så fine på. Og, ja. Ja. Og har strikkene i de pinnene som står. Ja, husker ikke hva størrelse, men alt ligger inne på Ravelry. Ja. Ja. Og egentlig så brukte jeg ikke så mye heller, for jeg tror jeg brukte ca. 300 gram. Ja, 320 eller noe sånt, ja. Ikke verst. Neida. Hadde du noe mer?
Jeg er ikke med meg. Jeg har jo gjort, jeg kan jo bare ta alt jeg da. Jeg har jo strikket bunadsokker, andre paret, til han eldste sønnen. Men det er litt vekk, for han hadde bursdag på kvinnedagen. Ja, da var han voksen. Voksen, ja. Det er 33 år, det er litt gutten. Ja, sant. Mm-hmm. Og så, den viste jeg jo sist gang, og den var nesten ferdig da, den Moby Sweater Mini. Ja, det den, var til barnebarn. Ja, den er ferdig nå, og avlevert den nå. Ja. Og Sofie Skarf, hadde jeg vel også strikket ferdig da. Ikke da sist, men siden sist. Mm-hmm. Og det er også avlevert. Det fikk mor mi. Som en tilleggsgave. Ja. Men du har jo lagt ut alt på Instagram. Nei, ikke. Jo. Har de ferdige? Ja, jeg har kanskje det. Jeg har, det ligger i hvert fall på Ravelry. Så kan man gå inn der på Garntoppen og se. Jeg hadde et res der jeg la ut ekstremt mye på Instagram, for da lå jeg litt etter. Ja, det er sånn jeg også tenker, det er jo greit. Jeg har det som en egen lille bibliotek. Ja, jeg har det, for jeg lager en sånn hashtag med Marianne Strikk. Så legger det seg liksom der. Ja, og så er det disse to. Det er vel det jeg har. Det er masse det. Jeg har ikke så mye ferdig, men jeg ble ferdig med denne her den humulusen. Se så fint den mønster er. Ja, det er knallfint. Ja. Var det Isabel Kramer, ikke sant? Ja, det er Isabel Kramer. Og denne her, siden jeg sa Hillesvåg, ja. Den er strikket i tinde, i brun. Og ble bare så mjukt, og så tok jeg finull i den natur da, her oppe. Mm-hmm. Men vet du hva, denne var kjekk å strikke. Jeg synes, jeg er så fornøyd med. Den var jo så fine på også. Ja, for det at du har her oppe, jeg tenkte jo jeg skulle komme på det, men så er det jo disse her vendingene går litt frem, så du får litt sånn fine litt sånn på sidene. Ja, veldig fine på rundt halsen. Mm-hmm. Så jeg skal ikke se vekk ifra at jeg hiver inn til på pinnene, for den var den var kjekke. Den står på meg. Ja, og den har jeg da, jeg ble inspirert for noen år siden på hun der som er her fra Haugesund, som strikker så masse fint. Hun så knas på Instagram. Mm-hmm, ja. Hun hadde en sånn øyne, og da kjøpte jeg mønsteret. Og så hadde hun der og godgjort seg. Og så hadde dette vært garn fra lager også. Ja, sant. Har ikke Gunn Irene en lager samstrikk eller noe sånt? Ja, hadde ikke hun. Eller var det ferdige? Eller var det ferdige? Var det i fjor? Eller var det? Ja, jeg tror hun hadde eller kanskje noe. Nei. Hun har noe i år. Ja. Jeg skal sjekke. Ja, så det var den. Og så den har jeg brukt. Den hadde jeg med meg til Bergen. Ja. Mm-hmm. Og så har jeg enda en genser. Ja, det er, det er denne her som ganske mange har strikket, Monday Sweater av Petit Knit. Jeg har strikket den i tynn pergunt og silk mohair. Kjempefin. Han er veldig enkel, en sånn dobbelt krage her. Og, men jeg vet det er mange, jeg tror hun frøken K. Hun har vel strikket minst en og skryter veldig. Og strikkeflokken, Ellen der, hun hadde også strikket flere. Ja, hun er den som strikker flere av alt. Ja, så jeg skjønner jo litt det. Hun var så kjapp å strikke. Altså sånn, enkel og grei. Ja. Litt sånn ingen dikkedar. Ja. Mm. Ja. Ja, og sånn enkle ting er kjekt. Ja. Altså. Mm. Men så var det liksom her en periode da, så bare strikket jeg på sånn beige og grått. Det er jo litt kjedelig. Det er jo litt kjekt med ferdige når du holder på å strikke det. Ja, det er sant. Mm. Oi, ja. Men det var det jeg hadde ferdig. Ja. Det var ikke noe mer, men vi holder jo på med masse. Ja da. Jeg hadde jo her i stunden ikke så forferdelig mye på pinnene, og da ble det litt krise. Ja, det er det jeg også. Og nå så kjenner jeg bare, nå skal jeg begynne på det, og så bare begynner jeg. Ja. Og så ligger det der, og plutselig. Så ble jeg jo, men det kan jeg jo ta når planene kommer forresten. Uh-huh. Ja.
Finn fram noe som du vil snikke på. Ja, sikkert på pinnen. Ja. Mm-hmm. Tilbake til denne her, kan du ta det da. Tilbake til den strikkehelgen vi var på, så kjøpte jeg jo noen votter. Nå ikke jeg så veldig vottestrikker, men de hadde jeg så lyst til. De var så fine. Jeg var på grenser til å kjøpe det jeg også, men så tenkte jeg, jeg kjøper, og så strikker jeg ikke. Nei, og så jobbet jeg jo nå i helga. Og hadde tidens mega rolige nettverkter. Det er litt da. Ja, det er fantastisk. Ja. Og da tenker jeg at, ok, da har pasientene det bra. Ja. Og så har jeg det bra. For jeg det er jo fantastisk. Du sa det her inne, pasienten var inne også, og sa noe god natt og så at du hadde det greit. Ja, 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 god natt til deg, eller god vekt, se. Da kan du ned og strikke, jeg sa det. Du har skjønt det. Ja. Og det kunne jeg. Og da var det da votter, da er det ei, hun ble faktisk valgt inn som nestleder i Norsk Strikkeforbund. Ja, det gjorde hun. Og det heter design, nå husker jeg ikke navnet hennes, men... Står det på oppskriften? Nei, det er bare, hun heter altså, jeg hadde navnet her, kan hun få det, så... Åh, jeg er så rotete av meg. Jeg pleier egentlig ikke å være det. Hva gjør du det da? Ja, ja. Ja, ja. Putt, putt. Men jeg hadde den boksen her. Designnavnet er... Åja, ja. Out of line design. Ja. Ja. Og det lå liksom sånn fine... Ja, det var altså så delikat. Det var liksom den boksen og dette her jeg hadde lyst på. Så tenkte jeg, nydelige votter. Ja. Så da måtte jeg jo prøve, for det var så... Ja, de var fine. Så da har jeg strikket en ferdig. Mm-hmm. Sånn. Skikkelig påskevått. Ja, den har jeg strikket. Altså, nå, jeg har aldri tatt stilling til om jeg har store eller små never. Jeg hører flere som sier at de har ditt eller datt. Mm-hmm. Men jeg strikket, denne her har jeg strikket i... medium, nei small til medium, og allikevel så har jeg ikke strikket, jeg har strikket 10 omganger kortere enn det står. Uh-huh. Så, og jeg synes det var passelig. Det er litt godt når det er litt tett, ikke den der lange tuppen. Ja, jeg ser jeg kunne, tommelen har jeg også strikket litt kortere, men der ser jeg, der kan jeg, der tror jeg jeg skal rekke, ta den opp og så strikke pittelitt lenger, for den var, ja, så det skal jeg gjøre. Mm-hmm. Men, og så sånt inni da, det var liksom, nei, de var kjempekjekke å strikke. Også er det så fine de der bladene der. Og det strikket jeg inni underveis. Ja, ser ut som det er brodert. Ja. Ja, for det var det jeg trodde at det skulle det, men nei. Så det var, og hun hadde da, hvis jeg søkte på YouTube, så søkte jeg Out of Line Design, og da kom hun opp, og så der hadde hun instruksjonsvideo på hvordan de skulle strikkes. Og det var jo kjempeenkelt, egentlig. Det er bare å komme på det. Ja, ja, det er det. Så det er også mykt og fint. Dette her er da Fino fra Manos del Uruguay. Ja, kjempemjukt og Ja, det var helt fantastisk. Ja. Så det er også akkurat lagt opp til andre, så det blir neste vakt. Ja, vi ser. Ja. Ja. Du hadde et sånt heft av Marte Helge, tror du? Ja. For det som jeg strikket på, vi hadde jo sånn samstrikk som vi strikket på den der fanakoft og men så hadde jeg jo, må ha noe utenom også. Altså, ja. Så da strikket jeg på kjolen. Vi har jo kjolesamstrikk ut november. Så bare legge inn dere som strikker kjoler. Og da har jeg kommet inn noen. Ja, det kom noen fine. Og så den der Nesse Humaren som hadde på seg. Ja, det var flott. Den var... Gud, den var lekkert. Det var Linda Maring, det var ikke hun som var på. Nei, jeg strikker en litt sånn enklere, og det er da denne her kaffelatte av Marte Helge Thun. Ja. Den, og den vet jeg, Vigdis i Torette & Lang har strikket, og så tror jeg han Reidar har strikket til mor si. Og jeg vet ikke om hun kunne ren, eller om hun skulle, eller... Hun snakket vel om det, tror jeg. Ja, det er vel den som er på fremsiden der, det. Ikke det? Ja. Ja. Mm.
Nej då, så detta här är motorväg när du alltså ja, där är han. Ja, den är lyst upp och mörkt. Ja. Mm. Och jag köpte garnen när hon på Fröken Fride Lania butiken sen så det blev det blått. Och det är som sagt Elinegarn. Och nu såg jag det att bara en maske till hade vi välja garn samstrik och nu hade de alltså Bell och Line. Ja. Sån sommartopp. Så då kan jag ju lägga in det. Ja. Och så ska jag ju på torsdag och fredag nu ska jag ju på en sån samling med jobben. Och då är det en sån mycket sån lite föredrag och liksom prestationer. Du är inte så aktiv, du sitter och hör på. Så då har jag funnit ut att du kan sitta och stricka på detta här. För det går av sig själv. Ja, sant. Åh, ja. Oh, det är så dejligt. Mm. Jag prövde ju att skulle få garn till denna jag. Ja, feriekjolen. Ja. Alltså ja, var det akkurat lite för lite nöster i den ja. Tärningen. För det var bringebärden hette. Ja, det var så fina. Ja, det är ju fint med sån, ja, har lite färger. Men jag såg vi snackade om sån kjole. Alltså för några år sedan så såg ju jag en kjole som är gratis mönster för det är någon som vill stricka det och det är denna. Och det den ligger på Raumagarn. Den är strickad i PT Sport. Ja. Ja. Lite sån jag har sett den på i ser du, så därför så vet jag att den är fin. Ja, den såg ju jättefin ut. Den såg romantisk. Ja, den var lite romantisk. Ja. Ja. Du har sikkert det. Ja, jag håller på då med denna här fanakofta. Där går det ju lite sån, strickar ju mest då, där uppe. Nu kom så långt. Kan du ego visa? Ja, du kan så. För det är du och Lena och Jorun och Anita. Och Anita. Nej, inte Lena. Dere strikker grönt. Ja, vi strikker grönt. Och så du i blått. Mhm. Jag har akkurat delt av till Anna. Ja, jag ska börja med det. Jag har gjort färdiga. Ja. Jag har strikkat två såna striper för jag har målt och då blir det nog för mig. Ja, jag har strickat ej så jag får se. Ja. Mm. Ja. Men detta är ju det garn som hur stricker Silla Selle. Ja. Och det är den Wool for You. Mhm. Och jag har mörkblå nästa gång. Mhm. Och så är det denna här då så är den hette väl Cassiopeia. Mm. Herregud. Ja. Ja, för jag har den blå. För det var faktiskt en som vi snackade med i Hyggelige damer från Bergen. Och hon hade lust att stricka denna fanakofta. Hon sände melding till mig på Instagram och lurte på vilka färgnummer det var. Mm-hmm. Och Lena, hon strickade i brunt. Ja. Mm. Och hur Jorn hur strickar genser istället för jacka så det var det och mönster till. Mm-hmm. Så det gick ju undan när man var i Stavanger ja, nej i Bergen menar jag. Men det var på en måte kjekt men på en måte lite kjedeligt att stricka det. Jag vet inte. Ja, det är ju plaggatkjøring. Det är ju det alltså så nu har jag ju färdig med alltså uttagningarna och stjärnor så nu är det ju bara de striperna vidare så det är ju käckt då och det blir liksom det växer och IT och IT men lite sån ja. Det är som att chans. Man har sån nya garn och färger och mönster och så massa planer och den ja. Så det var det. Ja. Och det. Jag ska lägga lite mer här. Ja, då kan du visa. Ja, jag kan ju visa jag började på det är lite stund se jag började på tror jag hade börjat sist gång. Jag köpte det nya häftet Rauma med fivel nej,
utskrifter, det nye garn, eller nytt, det nyeste i alle fall. Og jeg falt da, det var mange ting her som jeg har lyst på, men den som jeg da har valgt å begynne med, det den. Det er Jannes flettejakke, og jeg har da i rødt. Og vet du hva? Dette var kjekt. Altså, når jeg da, det er mye mønster. Jeg var ble litt sånn irritert når jeg så mønsteret, for det står mønster, og så står det liksom en tabell, og så skal du finne ut borti tabellen hva størrelse, og så står det litt, og så skal diagrammet på side. Men altså i starten da, så er det mange, jeg tror det er 5 diagram. Og det er ikke sånn 1, 2, 3, 4, 5, nei, det er 1, 2, 3, og så er det 5, og så er det 3, og så er det 2, ja. Sånn. Så det jeg gjorde, ja, det er liksom en hel logistikk å få det til å gå ro. Jeg skal hjelpe deg å holde. Ja, sånn. Det skrev jeg opp. Jeg vet ikke om du ser. Nei, jeg tror ikke du ser det. Jeg måtte i hvert fall skrive opp hva diagram. Sånn. 1, 2, 3, 4, 1, 5, 3, 2, 1, 2, sånn. Å, herlighet. Ja. Og så er det jo mange felt, og så tok jeg en Vigdis. Ja. Med mange maskemarkører. Jeg synes det er genialt. Skal ikke chipsa det, altså? Nei. For det sparer en for mye styr. Det gjorde jeg her. Ja. Her er det 10 masker. Ja. Så her rundt var det ganske mange markører. Ja, for at jeg skulle få gangen i det, så måtte jeg gjøre det. Og når jeg nå har begynt å komme et lite stykke, så ser jeg hva diagram det er. Ja. Og vet du, det er... det er like mye vrange og rette masker, både på vrangsida og rettsida. Men det er så kjekt. Men det er jo ikke akkurat sånn som du strikker på når du er sosiale. Nei, sånn strukturstrikk er kjempefint. Ja, det er fletter her også. Og så er det som du sier, når du kommer litt om da, nei, det er... og du ser, så, og det, da blir det jo... Og så dette garnet jeg synes jeg var veldig godt, og så bygger det voldsomt, og så strikker jeg et par omganger, så er det liksom en centimeter nesten. Så, men det, så hun, Nina, den glade tråd, sier at dette skal jeg kose meg med, for det er litt sånn, ja, trenger ikke å bli ferdige pang med en gang. Men det er alltid greit å ha noe sånn kosestrikk, så du bare skal kose deg med. Ja, det er det. Og det er sikkert mange som må gjerne ha kjøpt dette mønsteret, for her også var det så mange ting. Ja, der den, var det en genser. Ja, det er en genser. Jeg synes jo den der var så tøff og gøy. Ja. Ja, masse fint. Det er så masse fint. Ja, og Lorenz flette genser. Jeg kan ikke håpe meg sånn et hette, for hun vil ha alt. Ja. Åh, så det er. Men sånn er det. Ja. Luksusproblem. Ja, rett og slett. Det er jo det det er. Ja. Skal vi se. Da, ja. Så holder jeg, så la jeg opp til denne. Skal vi se. Den, det er lenge siden jeg kjøpte det mønsteret. Jeg husker egentlig ikke hva tid. Det er hun Elisabeth Kvalvold. Retro blomsterjakke. Er det barnejakka? Ja. Åh, så fine. Ja. Og så i fjor sommer, ikke i fjor sommer, året før. Så det begynner å bli resten sin. Så når vi var på tur nordover, da kjøpte jeg garn til den. Ja. Og det var merino. Åh, 22. Deilig. Ja, det var godt å strikke med, altså. Skjønner jeg. Det er fra Dalegarn. Det kjøpte jeg på strikkeburet i Grong. Ah, ja. Så er dere i nærheten der. Og absolutt verdt et besøk. Ja, om du ikke skal handle bare for å se så den butikken. Så kjekke folk, altså. Og den flotte butikken. Ja, flotte plasser. Og så har jeg strikket litt på det. Åh, nei, så fint. Så nydelige farger. Ja, da. Så da er det til hus. Det er til hus, Selma. Åh, da ble hun nok glad. Så du kan si at jeg kjøpte garn. Og sånn at jeg skulle ha til størrelse 6 år. Og nå er jo, så hun blir jo 6 år, ja. Så nå må jeg jo bare strikke. Ja, det er 20 av de største. Da, nei, men, da. Og så strikk, det vokser litt med. Så, og det er jo bare veldig kjekt å strikke. Veldig kjekt å strikke. Så ja, var jeg litt spent, for jeg tok litt andre farger enn det sto.
så var jeg litt spent da, for de to nederste går liksom i samme fargeskala, og så kommer den gule. Ja, men det var jo litt frisk, du, ja, det. Ja, så det er jo bare... Ja. Mm. Veldig godt å strikke med. Ja. Så, men det er en stund, det er noe der. Mm. Ja. Ja, så det blir. Ja. Jeg har jo noen prosjekter som jeg ikke har strikket på siden sist, og det er... Det der pyritsokkene, ikke det de heter, de i Fortuna Steko, så det har lukket. Og den der weekend lua, den er jeg nesten ferdig med, men den ligger godt. Ja, ja, altså det er to tepper og sånn noe. Men så har jeg vært litt sånn at når jeg ikke er fornøyd, så tenker jeg, nei vet du hva, da avslutter jeg. Jeg må bare avslutte, for det er ikke kjekt å strikke det, jeg er ikke fornøyd. Sånn at den der nordgenseren av Hanne Rimmen, som jeg kjøpte garn på oss, nylig garn, sitter og ser på det. Nei. Nei. Det skal jeg rekke opp. Ja, du skal det, ja. Ja, jeg tror det. Ja. Ja. Så det... Ja, for det, det ble ikke sånn som du hadde tenkt. Nei, det var ikke det. Og så er det så mørkt. Nei, så det skal bli noe annet. Ja. Og så, i fjor, når jeg var på Midtnorsk strikkefestival i Trondheim, så... inspirerte da, vet du. Da kom hun Vigdis den søndagen som reiser. Da hadde hun på seg en fin topp. Det er en granskogtid. Ja, som ja, var på en sånn Oslo strikkefestival. Ja. Og så, da kjøpte jeg garn. Eller jeg hadde garn. Nei, jeg var med på Charmes etter jeg hadde vært der, tror jeg. For i alle fall, jeg kjøpte garn på Charmes. Ja, for vi var vel på... Ja, for vi var i slutt i rundt 18. juni eller noe sånt der på Charme, så du var i begynnelse på juni. Ja, nettopp. Mm-hmm. Så jeg kjøpte garn, og så la jeg opp, og så strikket jeg etter mønsteret. Mm-hmm. Og så la jeg det vekk, og så kikket jeg på det, så tenkte jeg, nei. Jeg gikk inn på Revelry, og så bare, skal jeg rekke opp? Nei. Jo. Og så, for en vekke. Så har jeg jo ikke rekt den opp. Nei. Så lå han der og tenkte jeg, han er jo fin også. Ja, det er jo bare til, hva var det? Hvorfor ville jeg rekke den opp? Jo, for det at jeg hadde felt noe under armene her. Jeg synes han var så kort. Ja. Det er jo bare til å rekke opp den to omgangene og fortsette. Ja. Så denne har jeg vekt til liv igjen. Så bra! Jeg la han dø, og så vekte jeg han opp igjen. Rett og slett livrennende førstehjelp. Ja, så nå så jeg er jeg mye mer fornøyd, for nå ser jeg at det blir finere når den blir lengre. Ja. For det, i oppskriften han skulle være veldig kort og kropt. Og jeg strikker den kort og greier, altså, men det var vel. Så nå skal jeg snart felle igjen da. Mm-hmm. Og ja, det var kjekt å strikke. Jeg synes garn er deilig, og det er Charmes garn, mjuk, i flaskegrønn. Det er vel det som er nesten likt holst, det er ikke det? Ja. Så er dere på... Brydende klepp, hva er det? Det er på Jæren. På Jæren? Ja, det er... Bryne, det er ikke i nærheten av Bryne. Det er flaut. Burde, ja. Ja, men vi var der jo. Ja, vi var der. Ja, men vi hadde jo så god veiviser da, at vi heftet oss ikke opp i detaljer, bare vi kom frem. Ja da. Nei, men hun selger i hvert fall det gamle. Ja, og hun har jo nettbutikk, ja. Og absolutt vært en kikk den nettbutikken, og veldig kjapp levering. Ja, og så er hun veldig aktiv på Instagram, har noen sånn livesendinger. Ja, ja, det har hun også. Ja, veldig hyggelig. Men jeg skal bare vise den toppen nå. Men oppskriften så ser du at den er ikke så kort. Så. Nei. Og det er... Åh, det er litt sånn gjenskyld. Nei, du viser det. Ja, det er det. Kjempebra, det. Ja. Mm-hmm. Ja. Så den. Ja. Holder jeg på med? Mm-hmm. Ja. Ja, jeg... Da har jeg det ene prosjektet igjen her da, så jeg da nettshopper etter Hillesvåg-turen. Kan du tenke deg? Kan du tenke deg? Jeg er på Hillesvåg, og så går du rett tilbake, og så bare shopper du videre. Er det mulig? Panikk, vet du. Ja, det er panikk for at alle andre hadde kjøpt det, og ikke jeg hadde fått dette anledning. Ja, sånn kan det gå. Ja. Og sånn gikk det. Men det er så fint.
Så då är det denna här Aperolen. Aperolen, ja. Jag kommer att bli hettad. Ja, han gör nog det. Men det är ju en Alpenglow. Ja, där jag har lärt mig namnet nu. Rätt ska vara rätt. Andrea Mara. Ja. Ja. Och så väntar jag på denna här blossom då från huset. Ja, det gör jag också. Det ska ha ner i, men jag kan ju sträcka lite. Ja, på nu blev jag enig med mig själv att jag ska ha den bruna. Mhm. I de där striperna. De tre färgerna du har nu, är det sölja allt? Nej. Jag har vilje, tror jag den. Ja, den är vilje. Den rosa puder. Ja, det är vilje. Och så är det sölja, konjakfärge. Färge, hör du? Konjakfärge. Konjakfärge. Och så är det lysmarine faktiskt. I sölja, den är nog så mörka, men fin. Så då blir man fin alltså. Och så blir det blossom. Den nog. Du hade inte den du? Nej. Heller? Du har väntat på den. Jag går vänta på den. Den ska jag ska leta den upp för den färgen alltså. Mm. Så det mönstret ner i här då. Neröver här. Det är i den flerfärgiga och marineblått. Mhm. Så. Kan det? Ja, jag vet att hur har bilder av han. Mm-hmm. Och den och hur är Fjordfibers, hur var på norsk strikkeforbunds årsmöte och hade stand på lördagen. Och då fick man handla. Var det inte allt du hade med sig då som man måste beställa, men med betalte och så skulle hus hända, ja. Så det var ju väldigt grejt. Mm. Alltså sa hon att det kunde ta lite tid för jag ska se om han ligger nog här. Du har ju så massa och det garn är helt fantastiskt. Mm. Det är gott att stricka med och det är jättegott att ha på sig. Mm. Där var. Ja. Den blev ju så fin med den marine. Den. Ska vi se. Ja, det blev så den. Flott. Ja. Ja, så det gläder mig oss till. Mhm. Mm. Ja, men må ju ha lekt. Ja, må istället för oss att pröva på försäljning, men det gjorde vi ju med sånn som den där fanakofta. Det blev det ju försäljning. Och så den där med jackor som är strikta. Ja, den vår jacka. Ja, det gjorde vi försäljning. Mm. Och så är det det att när vi är i samman så är det bara tufft att alla har lekt. Ja. Och så eller så är vi ju inte alltså när jag går på jobb så brukar jag det och då är ingen av de andra där, så det är ju inte något sånt att de är... Så det är, nej, och detta här, detta har varit käckt att stricka alltså. Så men jag stricker på pinne 3,5. Jag är lite spänt för hur Anita, hur hade väl checkat upp hur med butiken och den modellen man stricker på pinne 3 på det där med sölje. Och det står väl det på garnhåg, men... Kom an på strikke. Ja da. Og, ja da, det er jo det også. Jeg strikker jo litt, blir litt fast når jeg strikker med ull. Ja. Så det er, ja. Jeg satt her, det var sikkert litt siste gang vi podda. Inne på Ravelry, vet du, så der dukket det opp et mønster av Kate Davis. En kardiganjakke i sånn blått og grått tweed. Og jeg har liksom ikke bestilt noe utland eller sånn, så der kjøpte jeg det. For det var et kit. Det var et kit med liksom garn og det. Ja. Så da, unnskyld meg, den dagen vi reiste til Bergen, så var jeg i posten og hentet det. Og så åpnet jeg den her kittet. Og der lå en fin sånn tøyveske eller sånn nett. Og garnet. Ingen oppskrift. Mm. Og så tenkte jeg, ja, hun spurte jo Revelry navnet mitt. Mm-hmm. Og så gikk jeg inn. Nei. Jeg tenkte, det var noe merkelig. Så sendte jeg melding til de og så spurte om de hadde glemt å sende meg mønsteret. Åh, ja, beklager. Dette kittet var et tilbud til de som hadde vært med i en klubb. Så det hadde kommet masse mønstre og sånt. Men hun rekna med at
mønsteret ble slept, så jeg kunne få kjøpe det i mars-april. Ja, sant. Jeg ble så skuffet. Du kaller det ikke kit hvis ikke det er mønster med. Nei, du regner med at når du kjøper en sånn pakke, da er det er alt som du trenger da. Men i alle fall, altså, når jeg kom hjem og så gikk det en stund, plutselig så fikk jeg en mail. Fikk jeg mønster med. Så bra. Så det var, det var bra. Ja. Men altså, så tenkte jeg, skal jeg begynne på det da. Og så tenkte jeg, jeg skal begynne nedrente og opp. Så begynte jeg, og så så jeg at det ble alt for stort. Jeg trodde strikkefastheten var sånn noen ganger. Det var riktig bra, da var det fra meg. Så jeg er ikke sikker jeg vil strikke den jakken. Si det det, for det var jo mønster, og så hvis du skal snu det og gjøre økninger, og du har ikke mønster, så kan det bli litt sånn stygt. Så kom jeg på en ting da, at jeg har en genser som jeg strikket for et par år siden, av, så hun er Lena Riese, det er det hun heter, hun som har hvit lamme. Oh, ja, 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 ja. Hun hadde et mønster, og det var denne. Og den synes jeg var så kjekk å strikke, og den er så deilig, og det garnet er, se, hva var den og den hette? Ja, den var fin. Og så den har jeg alltid sagt at jeg vil ha en til. Og så tenkte jeg, nå skal jeg prøve det garnet. Jeg må bare beklage her, skal vi se. Han heter Woodland Gardens, og Elena Riese er det som har det. Og så det garnet da, det er sånn tweed, altså det var jo så deilig. I sånn blått. Jeg har funnet ut, hva er det med greia? Det er bare blått jeg strikker. Blå kjole, blå fanakofta, blått og grått. Og så la jeg opp til denne her. Jeg kunne gjerne hatt en pinne mindre, men jeg vet at det, når du får vaske det, så går det litt. Så det tror, kommer til å bli fint. Ja, jeg tror det. Det blir en sånn herlig... Ja, det er sånn forhøyninger bak. Så det garnet var deiligt. Men hvordan så denne her, har du fått det? Du har ikke skrevet det mønsteret da, så du har jo, fått. Men det ligger på vargen. Men skal vi se, han heter Triad, altså, er det skotsk eller irsk? Det er litt sånn... det ligger på, forresten, skal jeg se, for det var poppet jo på Ravelry, så, skal vi se. Så det kan jo være, for det, jeg synes hun var veldig tøffe, og i det garnet. Ja, og så er det av og til, sant, for det ser jo jeg, og jeg har kjøpt mønster, og så legger jeg det, så ligger det i biblioteket, og så plutselig, oi, der har jeg det, Og så akkurat så det må ligge og modnes litt, og så går du og tenker kanskje litt på det, og så plutselig så er både garn og lysten og alt. Ja, det er så. Ja, det var den, Og ja, masse, men den var tøffe. Tio Ride, Kate Davis Design. Så den er tøffe. Så det er det jeg putler med, men jeg ble jo inspirert av, jeg så han jo da hun, Nina i den glade tråd hadde han på seg på ene episoden, og så hun Elisabeth som bor her i samme kommune. Den der? Nei, det var en annen. Så tenker jeg rett før jeg legger opp, og det er den Pinkfish. For den hadde hun Elisabeth på seg den ene dagen. Ja. Og hun, kjempefine. Og hun, Nina i den glade tråd har han i sånn kongeblå. Jeg skal sjekke opp den også. Jeg har lyst til å strikke den i lys-lys-rosa. Sånn at jeg kan bare vise bildet. Ja, kanskje Tio Ride. Tio Ride. Også en H selvfølgelig på slutten. Ja, det var litt sånn. Vi må se. Der er han. Ja, da kan jeg vise hva vi snakker om. Sånt.
veldig tøffe og deilig garn. Ja. Det er ull og mohair. Det må være veldig fint. Altså det er... Men det er jo masse mønster. Det er mønster hele veien. Mm. Men det var jo et gjentagende sånt. Mm-hmm. Det garnet, ja, det er Milloy tweed. Og det er 70% ull og 30% mohair. Ja, ja. Sånn tweed. Mm-hmm. Det kjentes jo deilig ut da. Ja, det gjør det. Ja. Så rett før jeg legger opp, som sagt, til den nå, og så har jeg mange nå. Ja. Jeg har jo, så jo på Nina i den glade tråd. Mm-hmm. Og hun hadde, eller hun var, det var vel når hun var hos Gunn Irén, og de på deg lag, så hadde hun jo på seg denne her Sett i dalen. Mm-hmm. Åh, den var så fin. Så den, da var jeg plutselig over på planen. Ja, ja, ja. Er du ferdig? Ja, ja, jeg er ferdig. Ja, men jeg går jo på plan. Ja. Og da ble jeg jo inspirert. Så der var jo, det var det jeg var opptatt med å finne en garn til den genseren, eller jakka. Når vi holdt på med, ja, med det andre. Da var jeg inne i meg og bobla og veldig opptatt av det. Og så var jeg jo og kjøpte denne nå på Mammutsalg. Den, viola kofter, mm-hmm. bladret, men der var det bare genseren. I viola kofter, ja. Ja, og så tenkte jeg at jeg tror hun Nina hadde genseren, men jeg liker jo egentlig kofter bedre. Mm. Jeg er ikke sånn kjempe, jo altså, jeg bruker jo, jeg ser jo den der vinterengen, mm-hmm. den har jeg brukt mye, den er jeg veldig glad i. Mm. Så da har jeg rett og slett bestilt strikkebruk. Ja. Og der er viola kofta. For det er den jeg har sitt for meg. Mm. Og da skal jeg strikke den i de fargene der. Det blir så sprekt med den der. Ja, ja, den må ha litt. Det blir sånn statement. Ja. Det er liksom på armene. Ja, det er på armene. Mm-hmm. For jeg, skal vi se, var det ikke, ja. Det er jo sånt, der så det brune er, liksom, skal det blå være. Mm. Ja, så det er, så den kofta heter vist rundt i dalen, mm-hmm. fikk jeg ja. Høre. Ja. Mm-hmm. Så det kommer jeg til å gjøre. Den blir nok på pinnerne, mm-hmm. Og jeg fikk melding rett før jeg kjørte ut her at den var kommet. Oh, ja. Ja. Så den skal jeg hente i morgen. Mm-hmm. Ja, så det er en av planene. Ja. Ja, jeg har jo da, jeg venter jo på det blossom, så kommer jeg sikkert til å legge opp til den der ja. Alpenglow, jeg ja. Også. Og så, ja nei, der er det jo noe hele veien jeg har lyst til å strikke. Må bare legge opp. Ja, det er det. Ja, du, så kan du legge alt til siden. Det er det jeg mener, ja, så plutselig sånn, ja, så venter du. Så lenge jeg har garnet. Ja, du så, har jo det du skal starte med. Mm. Ja. Ja da, jeg får det. Så ja. Har du noe mer? Ja, så har vi jo da når vi skal i høst, vet du. Ja. Vi skal strikke denne her Festival Joke mm-hmm. av Skinde. Mm-hmm. Den har faktisk hun Tante Grete samstrikk på. Ja. Og den går ut november den nå, mener jeg på. Ja. Mm-hmm. Sånn at den er klar til julebruk. Ja. Og da kjøpte jeg yoghurt til den også. Vet du hva? Jeg kom på, jeg har også gjort det, men det ligger her, men jeg kan bare si ja. Det. Da har jeg kjøpt den i bånd. Ja. Jeg vet ikke om alle vet hvordan den ser ut. Jeg kan ta ja. Opp den. Den har jeg på i biblioteket mitt. Ja, den er jo fin, og den kan du jo velge litt hva, ja. hva mønster du vil ha på. Det er den. Mm. Sånn. Du har den i rødt og kvitt, eller grått er det vel. Mm-hmm. Ja, den, og da skal jeg ha bondfargen i den. Og så vil jeg bruke litt grønt og litt rødt. Det er plan. Det er ikke sikkert det blir det det kan være, at jeg bare har i grønt. Mm-hmm. Altså de to. Det kan være. Mm, ja. det, men jeg har i hvert fall en sånn en også. Jeg kjøpte, jeg skal ha rødt i bond. Og så jeg kjøpte ask, ja det er denne, jeg kjøpte mm-hmm. det jeg også, den skal jeg ha i bånd, og så har jeg mange rester av fine grønnfarger i ask, så jeg tenkte jeg skulle bruke, mm-hmm. om jeg ja, ser
hva, det er planen, men som sagt, det er planen. Ja. Men den røde har jeg kjøpt, og så har jeg det grønne. Ja, ja da, jeg har jo ikke så mye ull, for jeg er blitt litt sånn ullfrelst nå i senere tid. Ja, ja. Dette her er det samme som jeg har strikket krokuskofta mi i. Ja, det er eller jakka. Ja, vilje. Mm. Det vil jo ask. Ja, ja. Jeg kjøpte også noe... en grønlige i ask. Så jeg skal etter planen da strikke den der Siri-koftan. Ja. Jeg må bare skyte inn det som var også veldig greit der på Hillesvåg, at du kan få kjøpe halve for 50 gram. For sånn som i den kofta da, så skulle jeg ha 350 gram. Eller om det var 320, det var nok sånn som da. Veldig greit. Ja. Slipper du liksom å sitte med så også, veldig mye over. Ja, veldig. Ja. Men veldig greit. Og så, jeg kjøpte den også, jeg har Hufjo Fabers. Det er jo fordi at det er litt ferger da, så det kan være kjekt i et eller annet avbrekke, kanskje, jeg vet ikke. I en engsfarger gelsen, litt sånn knæsj. Ja, kan strikke noe et eller annet, ja. Men jeg fikk jo litt også, vet du, når vi var på i Bergen. Og der møtte jeg jo hun Britt Strikkene. Ja. Og hun har jo minket litt. Ja. Og liksom hun har ikke hatt klær så pass. Og så har jeg hatt en del kjoler som har bare hengt så lenge at jeg tenker de fortjener å komme en annen plass. Så jeg har sendt dem til henne, og hun er litt så glad for det, at hun spurte om jeg skulle ha penger for det, så jeg sa nei. Men hvis du vil, så kan du betale porto. Ja. Også, men når jeg kom opp til Bergen, da, så sa hun, ja, du har inn og merket det at du har ikke fått betalt for portoen. Så jeg sa, nei, det har jeg ikke tenkt over. Ja. Nei, men hun var jo så glad for disse kjolene at hun hadde fått av meg. Så hun ville gi meg noe tilbake, altså. Så hold dere fast. Jeg fikk det flotte vildsaue skinnet som kommer fra sauene til Britt og han mannen da på nærklubben. Jeg viste det til Elmar her når jeg kom hjem, han sa det var det fineste skinnet jeg hadde sett. Og han ene sønnen vår har hatt sånne vildsauer han også, men de var ikke så fine de skinnet. Helt fantastisk. Ja, så det, nå så ligger det bort i stolen her. Kjempefint. Igjen, Britt, tusen takk. Ja, det er kjempefint. Ja, det var så fint. Så for meg, det er også ikke nok med det. Så har du skrevet et fint kort. Og så lå der en sånn fine engel i sånn glassengel, sånn pynt. Den er himmelborgen der. Og så, den var kjempefin. Og så har du kjøpt garn. Fjord Fibers til meg, og denne heter Rainforest, nydelige grønn farge. Så det er veldig kjekt. Så kjekt! Ja! Ja, så bra! Og så kan jeg også vise, jeg følte lenge siden jeg har vunnet nå på noen sånne samstrikker og sånn, men det vant jeg. Ja. Se hun, frøken K, hun hadde jo denne her... hva heter den der Sleeves? Ja, den der med Sleeve Island. Sleeve Island var det, ja. Så der la jeg jo inn et par stykker. Så da fikk jeg nydelig håndfarger i garn. Fosenfarger. Ja, det var lekkert. Ja. Oi, oi, oi. Men så har det noe... Jo, det heter Trio. Det er Merino Silke. Så flott. Ja, det var nydelig. Jeg elsker sånn og sånn. Det er sånn... Så det... Det vant jeg. Og så en annen ting. Ja. Jeg så jo hun, Gunn Irene, hun skulle jo til Sandefjord på sånn strikkemarked. Mange sånne stener der med både garn og prosjektvesker. Så hadde hun lagt ut vesker hun hadde sydd klart. Og så skrev hun, hvis ikke du selger alle, så er jeg interessert. Så hadde hun litt igjen. Så da kjøpte jeg altså. Da visker her. Altså det er mer som en bag. Hun er så stor og god. Hun er så forstegjort. Og her vet du, med lomme. Jeg elsker sånne bilder. Ja, og lomme her vet du, så jeg har.
Det er jo kjekt med lommer på utsiden. Ja, det er så. Ja. For da slipper du inn i veldig kjekkest. Og så er jo liksom under her. Hvorfor får kjekk sånt med meg? Ja. Nei, så den fikk jeg i posten for ikke så lenge siden. Mm. Og snille Gunn-Irén, hun hadde jo da lagt oppi en ekstra, en mindre veske da. Nydelige strikkevesker. Mm-hmm. Med sånne rosa fine sokker på. Som vi kan ha med oss på en samstrikk eller en gi bort. Ja. Den var kjempefin. Ja. Så den skal en av dere få. Ja, tusen takk, Gunn-Irén. Tusen hjertelig takk. Jeg kunne tatt den opp, men den lå så fint oppi. Ja. Jeg tenker det hadde vært litt kjekt. Ja. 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 De var kjempefine. Ja. Så, hva var det vi fant ut? Vi har jo litt andre ting også, så det er ikke sikkert det blir nå, men kanskje vi bare... Ja. Tar en sånn en trekning neste ja, episode neste på episode. Kommentarene. Ja. Trenger ikke kommentere noe spesielt. Nei. Bare skriv hei. Hei, ja. Det hadde vært kjekt å høre hva dere strikker på, kanskje. Ja, det er jo kjekt. Det er jo alltid, det er litt sånn inspirerende. Så. Mm. Eller, ja, det er jo hvor henne kanskje de kommer fra. Ja, det tror jeg hun i god gammeldags håndarbeid la inn en gang. Ja, så det var litt kjekt, så det kan dere jo. Ja, ok. Ja. Skriv hvor dere kommer fra. Ja. Så... Hvor dere ser på oss ifra. Ja. Ja. Det har nå vært litt artig. Men har vi noe mer vi skulle snakket om da? Jeg har jo... disse her da, det var den ene boken. Den, og så får jeg og stilte meg denne også. Ja, den har jeg. Og... Jeg fikk penger av mor med deg til jul. Og så er det sånn at, hva skal jeg kjøpe? Så liker jeg egentlig å kjøpe nok for de pengene. Ja, det er koselig. Ja. Så da ble det disse to bøkene som var fra deg. Så det var kjekt. Kjekt med bøker. En ting, men kom igjen og vise. Ja. Når vi var i Bergen, så var vi med på et kurs, brodering på strikk. Ja, ja. Og så kjøpte vi sånn kit med sånn rammer. Og så hadde vi strikket en prøvelapp da, som vi tok inn i. Og så fikk vi tegnet av mønster og sånn. Og jeg har jo da blæ. Og etter en stund så følte jeg blæ. Ja. Det var ikke noe. Altså, jeg har figuren til blæ. Ja. Altså, det var så tøft. Det er disse her damene. Husker du hva de hette? Ja, det var fra Jæren, eller... The Knitting Story by Mona og Wenche. De hadde jo startet for et par år siden, de. Og de selgte strikkepakker de med... De har nettsider. Ja. Og jeg vet ikke helt om jeg synes det er skikkelig fint med sånt på. Men det er et mønster som det kommer... er kanskje kommet nå. Det var noen bier. De synes jeg var veldig fine. Og det er jo veldig koseligt å gjelde spesielt på barneagenser. Ja. Jeg sa at jeg synes ikke jeg fikk det til. Men... Jeg har prøvd. Ja, jeg har prøvd. Og det var kjekt mens jeg holdt på. Men, men det var tid. Det tok jo tid. Ja, jeg vil heller strikke. Ja, jeg er enig i det. Men kanskje det ligger noe her. Ja. Så det var sånt. Ja. Jeg kom på en ting til. Jeg har jo en plan til. Ja. Jeg kjøpte jo mønster her. Jeg, på denne. Den. Det er jo mange som strikker den, sant? Og den også er Scrappy sånn... Scrappy strip. Ja. Og så hadde jeg jo denne her adventskalenderen fra Fortuna. Mm-hmm. Masse fint garn i den. Og så tenkte jeg, hva skal jeg bruke det til? Og så har det lugget frem med den. Ja. Og så har jeg funnet ut... Ja, det blir noe fint. Så, så garnet lå der, og så så jeg på det, og så tenkte jeg, hva kan passe til det? Og så, når det er datt ned, så var det inn og kjøpte en mønstre. Mm-hmm. Og så da blir det da i disse her. Jeg tok det med sånn at... Ja, jeg tror det kan bli det blir så fint. Ja.
fine farger som blir inn i den, for det synes jeg har så mange forskjellige farger. Ja. Men det jo mange som har strikket den, og mange skarpe farger, det tøft det også. Men sånn personlig så synes jeg det fint når det glir litt i et. Ja, jeg tror de kan bli fine. Eller de er jo fine i lag, og jeg tror faktisk at det kan passe veldig godt der. Og det er nå på denne tida at vi må strikke sånne sommerpropper, så vi har de klart til sommeren kommer. Ikke sant? Ja. Jeg ser jo sånn, altså det spriker jo veldig, du ser her, sånt, det er plutselig, og så blir det plutselig sånt. Jo, men ikke det kjekt? Vi satt med bare å strikke i en farge, det ble jo litt kjedelig. Ja, det var hun Lene sa, jeg tror det var Lene som sa til meg at ja, når du sier det, jeg tror ikke jeg har sittet egentlig noe svært. Nei. Og det er, nei, jeg har jo en svarte jakke, og da må jeg jo ha noe krasj. Ja, sånn ja, det er litt løye. Ja. Jeg har en sånn periode igjen, jeg synes det er kjekt med masse knalske farger. Ja. Og så plutselig så vil jeg være litt mer sånn nøytral, og da går jeg i litt sånn lyse. Det var jo der jeg gikk når jeg strikket den krokusjakken. Ja. Da måtte jeg, altså inni skapet mitt så er det masse farger. Ja. Masse farger av alle mulige sorter. Og så hun får noe som er nøytralt og stilrent. Men jeg, det er kjekt. Men det, jeg gleder meg til den røde jakken. Men nå blir det jo den der røde genseren, men jeg er jo glad i rødt. Ja. Og så er jeg tydeligvis inn i en blå periode. Ja. I'm feeling blue. Yes. Yeah. Blue. Ja, blått er fint, ja. Så jeg liker jo veldig godt blått. Mm. Så nå har jo jeg beveget meg litt ut forbi og blitt litt grønn og litt brun og litt, ja. Veldig bra. Prøve litt forskjellig, for det er jo så masse fine farger. Det eneste jeg sliter litt med, her i dette settet til disse fargerne her, så var det også en lilla. Den var veldig fin da. Men jeg er ikke helt fortrolig med lilla. Men noe, jeg synes jo det er fint, men ikke på meg selv kanskje. Nei, jeg vet ikke. Plutselig så blir det det også. Ja. Yes, men da har vi... snakket litt om den samstrikken nå. Ja, den, husk på den. Legg inn. Ja, men da ser jeg at episoden den blir nå lang nok den. Men som sagt, det går an å ta oss i sånn fast. Ja. Hoppe over litt, spole og sette oss på pause. Og, ja. Det er sånn når vi tapper oss litt vekk. Det, ja. Jeg tror vi har fått sagt det meste, og hva tid vi kommer tilbake, det blir sånn cirka en måned. Ja, jeg har nok det. I helga, jeg må bare si det, når jeg jobbet, så ble jeg sure. Det snødde, og det snødde, og det snødde. Jeg ble surere og surere, og det var jo fint. Det var ingenting å si på det, men jeg vil ha vår. Og jeg vet at jeg misunner jo ikke deg oppe i nord som har fått mengder. Oi, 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 ja. Det må jeg jo si, så jeg følger jo med deg. Mm-hmm. Men jeg har rett og slett bestilt meg syden til. Ja, det var lurt. Ja. Ha? Så det blir jo med cirka litt mer enn en måned, så vi kommer nok. Vi må prøve før du reiser til syden. Ja, vi må det. Mm-hmm. Ja. Jeg måtte bare si det. Ja, gnide! Ja, jeg må gnide! Nei, det blir herligt. Fortjent. Ja. Okay. Det skal bli deilekt. Ok, ja. Da får vi bare si... Vi strikkes. Vi strikkes, ja. Ha det godt. Ta vare på hverandre, holdt det på seg. Kos deg med strikketøyet, og så snakkes vi og strikkes plutselig. Det gjør vi. Ja. Ha det godt. Ha det, ja.